Nå er det ett kvarter igjen! Kom igjen! Vente noen minutter! Jeg mistet en, men jeg lagde heldigvis to. Så den var veldig glatt. Men sånn er det. Da er det 10 minutter igjen, dere! 10 minutter igjen! Jeg var veldig spent om hvordan det kommer til å gå når jeg skal få ut den spaghetti, for det var en pressure point at det går som jeg har planlagt. Sånn! Takk. Ser at skåla ikke kommer til å løsne fra den aluminiumsfolien. Der sliter jeg inn. 5 minutter igjen! 5 minutter igjen! Den mosen jeg lagde med rødbøt hvit sjokolade, den satt seg ikke i det hele tatt. Å, herregud. Så den bare kollapsa. Og det bare renner ut over alt, og det ser ut som et uvær. Ja. Herregud. Da er det 1 minutt igjen, folkens! Ti, ni, åtte, sju, seks. 5, 4, 3, 2, 1. Stopp og gå! Ja, altså, alle elementene smaker jo godt, da. Tror jeg, håper jeg. Jeg synes det smaker godt. Jeg har smakt på alt sammen. Det skal være balanse. Den neste retten vi har lyst til å smake på, det er Kia sin rett. Jeg skuffer meg selv. Jeg har jo veldig lyst til å prestere, da. Jeg har lyst til å bevise det jeg kan. Her blir du nødt til å forklare. Det er bølge på sjokoladehav. Yeah, det. Egentlig så skulle det jo se ut som en, på en måte, en sånn Pascal-kake. Altså, det skulle være en terte. Ja, men den kollapset, så den ble ikke sånn. Jeg synes faktisk smaksmessig at du har klart å samle deg ganske godt, ja. Takk. Den var jo samlet godt, i hvert fall. Ja. Og så skjedde det litt kollaps her. Ja, jeg tror at hvis den hadde vært delt i lag som den skulle, så ville de kanskje fått en mer sammensetning i munnen. Mm. Jeg ble mektig imponert, ass. Skikkelig imponert ble jeg. At en så stygg ditt kan smake så bra. Tusen takk. Tusen takk. De sier jo, som jeg forventet, at presentasjonen er helt jævlig. Men de finner inni den bølgen av sjokolade masse god smak. Lise sier at jeg har klart å samle meg, og det var det jeg ville. Så jeg blir dritstolt. Det var jo et klassisk nailed it moment, da. Og jeg er jo god på nailed it.